Får ikke du lyst noen gang til å bare drikke deg dritings, liksom? Og hukke med folk? Jo. Ja, hva er det som... Hva er det som gjør at du ikke gjør det, da? Altså, troen min sterkere enn lysten. Jeg skjønner at det vanskelig, for jeg har hørt på deg siden du ikke kan ha sex. Jeg kan ha sex, Vilde. Jeg bare velger å ikke ha det. Ja, jeg bare sier at det er helt greit hvis du blir seksuelt frustrert. Jeg ikke seksuelt frustrert. Hallo? Hallo, Josef. Kjenner du han godt? Josef? Du dårlig, liksom. Hva skjer her, da? Ja, han er kompis til broren din. Nei, ikke så godt. Takk skal du ha, Sladekvinne. Ja, hvorfor skal vi liksom finne en ny kvinne? Jeg har kjent riktig. Det er ikke sånn at jeg går ut og tenker masse på gutter og sex og føler at jeg... Elias? Ja, da kan du gjøre det. Nei. Hello? Synes ikke du at du var skikkelig hyggelig på helgen? På posten? Ja. Jeg synes det var veldig hyggelig. Du også? Det var skikkelig mye liksom, nye hyggelige folk. Du har det hjemme, altså. Ja, du lyst til det? Ja. Jeg synes han, eller han hadde Yousef, da. Ja, eller charmerende, da. Jeg synes uvennlig for charmerende, sånn. Sorry, jeg visste ikke at du var hjemme. Folk skal bare ta pussbuss. Ja, Sana er med på bussen. Jeg vet ikke, folk skal hate på deg, liksom. Det er for ditt eget beste. Hvem er det? Ingen. Hva kommer du til å gjøre når du gifter deg, da? Skal barna sulte? Hei. Hei. Jeg skal bare hente noe å drikke. Nei, mannen min skal lage mat. Jeg vet ikke hva jeg er flekt nå, men du gjør det helt feil. Altså. Skal jeg vise deg? Trekk den til deg selv. Du jobber i barnehagen. Så du er glad i barn? Ja, selvfølgelig. Er ikke du? Det er hvor mange barn skal du ha, da? To, kanskje? To! To barn. Ja, hvor mange skal du ha? Tolv. Tolv barn. Jeg tenker langt siden. Hva skjer her, da? Du er sutt og flørte med søsteren min, da. Flørte man helst. Fikse mat, ikke det? Ja, ja. Det er en gutt jeg liker. Altså, jeg har bare snakket med han litt. Han er morsom, og smart. Pen? Ja, veldig pen. Jeg tror til og med han kan ha to kvart. Wow. Perfekt for deg, dette her. Ja. Sana! Ja, da er det takk! Minna i dag. Hei, hva er det? Vodka? Det er ikke min. Muslimsk? Ja. Du er så heldig, du. Som slipper å tenke på alle de problemene der. Kjærlighetssorg og sånn. I've done some research. Jeg vet hvordan du skal komme deg, Emilie. Hva skal du på fredag? Hvordan var det her igjen? Vi er her for min skyld. Ja, selvfølgelig er vi her for din skyld. Bare sånn for å se på litt sånn muslimske gutter og sånn. Kan vi sitte her etter i dag? Ja, det er kult. Hallo? Hei, det er Josef. Hei. Det er ingen som... Jeg vet bare helt skøy, Emilie, altså. Jeg kan følge deg. Det går bra. Hør det. Hva var det Elias drakk her? Vodka. Dårlig reaksjon. Hva var det du sa? Du må slappe av. Så tepp, ass. Tepp, ass. Oi, det var ikke reaksjon, eller hva? Tepp, helt, ass. Hvorfor? Tror du ikke faen? Du vet, Even, han vi pleide å henge med. Du vet at han prøvde å ta livet sitt. Så jeg føler at bare islam, eller religion generelt, skaper masse angst hos mennesker.
Jeg personlig selv føler at jeg har tatt med det beste fra religionen. Den er liksom omsorg for andre. Vær takknemlig for alt du får og hjelp andre. Da. Vær liksom positiv, rett og slett. Gjør det meste for andre. Og... Er vi to? Er vi cool? Ser du meg i øynene? La meg se. Tror du det? Jeg veldig usikker faktisk, for det ser ut som du kan se. Jeg ser det. Kjempebra. Ok. Nei. Hva skulle jeg si? Det er det. Hallo. Og alt kan være helt kaos i hverdagen, men i det øyeblikket jeg begynner å be, så blir liksom alt helt rolig og klart. Muslimer kan bare gifte seg med muslimer, det står i Koranen. Så er de beskyttet, jeg er ikke begeistret for at hun og Yousef skal gjøre sammen. Hva er det på meg? Du er ute sammen med alle disse venninnerne, og plutselig så ser jeg deg utenfor med Yousef. Hva som sier mamma? Hva gjør du sammen med Yousef her i dag da? Han bare fulgte meg hjem fra Nora. Du liker han? Hæ? Nei. Yousef er en fin fyr da. Han tror ikke på Allah. Tror ikke på Allah. Hvem er viktigst? Å gå rundt og si at du tror på Allah. Eller leve som du tror på Allah. Det er en fest på Løkka i morgen. Ja, ja. Det kommer. Ta med Yousef da. Ja, det gjør jeg. Elias er en fyr. Elias, stopp! Bare bekymret for deg, Sanne. Jeg vil ikke at du skal bli såret. Jeg blir ikke såret! Hallo. Hei. Ja. Må de guttene alltid være her? Ja, men det er litt på kanalen. Hallo. Hei, hei, hei. Hei, hei. Vil dere ha gulrot? Ja. Ja, det kan vi ta. Kan jeg få den? Kom og ta den. Seriøst, jeg gidder ikke. Bare kast den. Seriøst, jeg gidder ikke. Bare kom og hente den. Hvor er det egentlig, Yousef? Yousef er der og møter Nora. Nora vinner til Sana. Ja, Nora. Du trenger ikke å fortelle det. Jeg vet allerede. Hva da? Det er Yousef. Liker du han? Nei. Sikker? Du vet, Yousef. Bare ring deg. Jeg er Robin. Jeg liker Yousef. Du kødder, jeg visste det. Ok. Og når jeg skjønte at det var mellom dere? Nei, det er ingenting mellom oss. Jeg orker ikke engang, bare se nå. Derfra. Jeg gidder ikke. Jeg tar med balla. Jeg mener det. Ja, det. Liker du han? Bare fordi du synes en gutt er søtt, det betyr ikke at alle andre gjør det. Ok. Etterpå får vi snakke om Sana og kutmassen en boy. Er ikke muslim på deg. Hallo. Hallo. Søt, hva drar du? Hvor skal du? Tyrkia. Blir du lenge? I august. Reiser til Tyrkia. Men du må jo bare snakke med han. Vi er ikke veldig fint. Add han da. Og så skriver du. Vil du finne på noe med meg? Jeg liker Yousef. Forelskelse? Det tar slutt. Mens kjærligheten og et ekteskap, det varer livet. Jeg var lurt på om du kanskje hadde lyst til å møte seg ikke vel? Hvor skal jeg møte deg? Jeg møter deg når du vil. Du drar ikke fra beiten en jente som er fast i en liten time uten tamme. Du er den der putta på henne. Tror du det er litt å komplisere for deg? Fordi det står på oppskriften om du må klare å skrelle gulvet etter riktig. Du har snilt av deg å ta med suppe deg. Jeg kan være et godt menneske selv om jeg ikke passer. Tror ikke jeg husker å være et godt menneske uten det. Du er egentlig muslim, du bare sier ikke er det. Jeg føler ikke det du gjør, eller? Du tror på Gud. Hvordan kan du vite det helt? Tror du på at alt dette er helt tilfellig? Ja eller nei? Og jeg bare klarer ikke å tro på at alt dette bare er tilfellig. Nei. Hvis du noen gang slipper å tro på Gud, så er du velkommen i mine øyne.
Er det lov å gifte seg med ikke-troende I din religion? Hvorfor det? Skal du gifte deg med ikke-troende mann? Ja, kanskje. Hvem da? Stephen Curry. Vi skal lage basketlag sammen. Det 11 på et fotballlag. Så når drar du I morgen? I morgen tidlig. Men jeg kommer tilbake, da.